Jobber du med barn og unge? Har du mistanke om at barn eller unge utsettes for vold eller seksuelle overgrep? Stå ikke alene. Barns rettssikkerhet ivaretas best hvis riktig hjelp settes inn så tidlig som mulig. Kompliserte og sammensatte saker kan ofte utfordre oss. Da kan det være hjelpsomt å diskutere saken med flere faginstanser. Søk hjelp hos konsultasjonsteamet i Innlandet. Der får du råd og veiledning. Også i saker der barn utviser skadelig seksuell atferd. Jobber du med barn og unge, har du et ansvar.